Kolonial.no Norges største og billigste dagligvarehandel på nett. Vi ønsker å gi kundene våre litt lavere skuldre i hverdagen gjennom en smartere og enklere måte å handle dagligvarer på. Dette gjør vi ved å bygge verdens mest effektive handelssystem. Hele verdikjeden styres av egenutviklet teknologi. Dette gir oss full frihet til å sy sammen handelopplevelsen på kundens premisser. Mesteparten av bestillingene kommer inn kvelden før, og derfor er det utrolig viktig at vi har en god prognosemodell som gir oss det vi skal produsere, så vi kan planlegge innkjøp, bemanning og til slutt biler som skal levere disse varene. Det er stor variasjon i hvor mange ordre vi leverer fra dag til dag. Vi har bare 2-3 år med delvis representativ historikk, og opplever fortsatt at helligdager faller på ukedager vi ikke har sett før. Vi har utviklet 2 prognosemodeller, en boostingmodell for bedriftskunder og en eksplisitt bayesiansk modell for privatmarkedet. Modellene gir oss et estimat på antall ordre og varer. Det brukes som beslutningsstøtte i det ukentlige planleggingsmøtet. Bedriftsmarkedet er relativt forutsigbart, og vi har fått gode resultater ved å bruke en trebasert modell, en såkalt boosting-modell. Vi lar algoritmen gjenkjenne de underliggende mønstrene historiske salgsdata, og bruker den til å forutsi fremtidig etterspørsel. Modellen har vist seg å treffe svært godt, og vi ser nå lite behov for å overstyre modellen ved planlegging av kapasitet. Privatmarkedet er langt mer volatilt og vanskeligere å forutsi. Vi har derfor valgt en løsning der vi modellerer kundeatferd eksplisitt. Den kombinerer bayesiansk statistikk og simulering med erfaring om hvordan kundene våre bruker kolonial.no. Grunnsteinen i modellen er våre atferdssegmenter. Ved å dele kundemassen opp i grupper med likt handlemønster kan vi modellere etterspørsel gjennom 3 enkle bestanddeler. Overgang mellom atferdssegmenter, antall ordre per dag for hvert segment, og antall varer per ordre i hver av disse. Med over 1000 tilfeldige variabler er dette en av de største bayesianske modellene i produksjon som vi kjenner til. Prognosene for både privat- og bedriftsmarkedet presenteres i dashbord. De syr sammen ditt eget verktøy der endelig kapasitet settes og manuelle justeringer foretas ved behov. For oss betyr det en kostnadseffektiv produksjon og distribusjon. Vi har faktabaserte tilnærminger til prognosen og ikke manuelle beregninger. Det gir også forutsigbarhet for medarbeiderne våre i hverdagen. Og ikke minst så gir det at vi kan levere rett vare til ønsket tid til kundene våre, som forenkler kundens hverdag.